Gjerstad. President, i denne sal er det fattet mange gode vedtak, og i det første klimaforliket fra 2008 så står det: «De offentlige bidragene relatert til forskningen på nye fornybare energikilder skal innen 2010 minst være på nivå med tilsvarende offentlige bidrag til petroleumsforskningen.» Citatslutt. Både SV og Høyre var med på dette forliket, og for å følge det opp sørger den rødgrønne regjeringen for å tredoble innsatsen til fornybar forskning frem til neste klimaforlik i 2012. Også i det andre klimaforliket ble forskning på fornybar energi vektlagt av en samlet komité. Det var en felles oppfatning at i klimaendringenes tid så var det lurt å styrke fornybar forskning framfor petroleumsforskning. President, vil statsråden svare meg på, med denne budsjettet sin kraftige øke til forskning på olje og gass, hvordan står det nå til med balansen mellom fornybar og fossil forskning i forhold til vedtak? Statsråd Røe Isaksen. President, det er jo flere satsinger, konkrete satsinger på klimaforskning i dette budsjettet. Det er styrking også av viktige klimaordninger, miljøteknologiordninger. Forskning på klima og miljø er en av hovedsatsingsområdene i langtidsplanen, som også følges opp i de årlige budsjettene. Den nøyaktige balansen som representanten etterspør, det må jeg innrømme at jeg ikke har i hodet nå, så det må jeg eventuelt komme tilbake til.